Da er det nærmest jeg står fatt. Det er jo liksom høydepunktet det da. Så jeg håper at det blir en så fin dag som det der, selv om det melder regn. Så blir det spennende å se. Jeg tror det blir en tøff affære. Russland virker sterk. Samtidig så har vi jo mange nordmenn også som kan være med og sette fart og gå fort. Så det blir spennende. Så må man egentlig bare krysse fingrene for at man har en skikkelig god dag, da. Men vi sitter nå her, lader opp, ser på iPaden, og vi gjør ikke stort egentlig, så det nærmer seg med stormskritt, og totalt sett så må man jo si egentlig at man gleder seg. Så, vi har sikkert drukket 17 flasker sånn her i dag. Det er jo glassflasker med vann. Prøve å holde væskebalansen i orden, og i og med at det er så varmt her. Men det blir spennende. Vi gleder oss. Så da er det egentlig bare å klinke til med stafett. Så må vi krysse fingrene for en god norsk dag. God morgen, folkens. Veien er kryt med slaps og snø. Se på lua mi at det er mye snø. Det snør jevnt, så det er casen i dag. Så det blir spennende å se hvordan det blir. Men stafett blir det nå, og skirring blir det nå. Og været får ikke gjort noe med, så da må vi bare ha fokus på det vi får gjort noe med. Som er å prøve å gå fort på ski. Så det blir spennende. Det blir skirring, så jeg er ute og springer morgenjoggen min, og så ja, det er ikke så veldig lenge til vi skal sette oss i bilen og reise ned til stadion. Gøy, mann. Gøy, mann. Nå starter jeg. Lekestue, eller? Kan vel si det sånn til, da. Det er sikkert den mest spennende stafetten på lang, lang tid. Det ble jo mye opp og ned, men jeg trenger ikke her nå. Men du får ikke ta noe på alle. Jeg trenger ikke. Ok. Jeg trenger ikke på. Men vi vant. Ah, hvordan var det? Det er deilig. Jeg er ganske glad nå. Det er ikke snakket om hvordan det gikk i dag. Nei, det har jo ikke sett oss på hele dagen. Men det gikk jo bra. Det ser jo du da. Vi har gull. Så tror du det var en spennende stafett? Ja, det var. Hvorfor gjorde du det så spennende? Nei, jeg fikk jo en uttak til å bli jobben og gjøre det spennende, men det var en del av showet vårt i dag, og da tok jeg en for laget. Det er showet vårt, da. Ja, takk. Etter boka? Ja, ja. Ja, det er bra. No way! Men er det bare dere to som skal ut og gå? Ja, resten var nok for folk. Den er sliten. Er de ferdige? Begynner å bite. Så det er så viktig jeg kom opp i dag av. Det var trykk. Så det er tidlig med pressekonferanse. Så jeg får 9 etter dagen i går. Det er 5 timer, 4-5 timer, siden vi gikk i mål. Og dere har helt sikkert sett at jeg har blitt diska. Noe jeg mener er helt sykt. Jeg har gått så sinnssykt mange sprintring og hit. Og jeg vet hvordan ting skal løses. Jeg følte meg uberpigg. Og ja, følte egentlig at jeg hadde full kontroll. Men jeg ble rett og slett bare skvist rett ut av løypa. Til og med når jeg er på siden av den. Og jeg har sett det som skjedde med Meki og Bolsjunov tidligere i vinter. Og vet at det der kan ikke jeg gjøre. Jeg kan ikke gjøre det samme. Og jeg føler ikke at jeg gjør det heller, og jeg ser på TV-bildene nå fra en annen vinkel at jeg er oppe på siden når han gjør det, og han skyver meg rett og slett ut. Så akkurat nå så er jeg også tom for ord. Det er nok uten tvil den tyngste dagen
i mitt liv så langt. Jeg sliter virkelig med å skjønne hva jeg skal gjøre. Så nå burde jeg bare reise hjem, gi faen i resten av verdenscupsesongen og komme meg hjem og se om jeg får funnet på noe annet, for FIS er jeg fryktelig lei av. Måten de håndterer saker på synes jeg er så dårlig at jeg synes de er feil gang på gang, og de tørs ikke å ta en avgjørelse som faktisk er riktig. Men jeg sitter nå her, jeg er knallskuffa og selvfølgelig uten medalje eller noen ting. Det er jo jævlig rått. Så... Nei, det er ballart. Verden er brutal. Så jeg må bare finne ut hva jeg skal gjøre, om jeg skal... Nei, det føles så urettferdig at jeg sliter med å sette ord på det, fordi at etter all den erfaringen jeg har på hit, så vet jeg hvordan man kan gjøre ting. Men jeg har aldri opplevd å blitt kjørt rett ut av løypa, sånn som det der. Og han sikter ikke på sporet, han sikter rett ut på meg, fordi han vet at jeg kommer på utersiden der. Og når jeg har større fart og er på siden av en, så begynner han å skyve meg ut. Så jeg synes det er helt ufattelig, og jeg gjør meg så smal som jeg bare klarer. Likevel så skal han gjøre seg bred, og da treffer han meg, og så går staven hennes. Så... Nei, det er mitt... Det er min livs tyngste dag. Endelig lykkes jeg på 5 mil, og så skal det faen ikke lykkes lel. Så jeg tror bare vi avslutter VM-bloggen og alt her, og så får vi se når jeg er tilbake igjen. Det vet jeg ikke. Det kan bli en stund til, for akkurat nå synes jeg ski er fryktelig lite morsomt. Så, nei, vi takker for VM her, og så får vi se om det blir noen ting senere, men uansett, jeg blir ikke å ha fokus på ski på en stund, i hvert fall, det er noe sikkert, og fryktelig lei av FIS, så jeg får se om jeg gidder å holde på med dem noe mer. Så vi snakkes.